Tusen takk til Stridens promenadeorkester og til alle dere som har kommet hit. Det jo sånn at et samfunnsmøte hverken starter for sent eller for tidlig, men nøyaktig når det skal starte. Og nå det altså 20 år siden filmatiseringen av Tolkiens legendariske bøker, og jeg vil ønske velkommen til festmøte Ringenes Herre. Mitt navn Fredrik Engelsen Akere, og jeg kveldens møteleder. Og mitt navn Hilde Dørum Haug, og jeg kveldens referent. Styret har følgende forslag til dagsorden. Punkt 1, møte satt. Punkt 2, Stars and Stribes ved Strindens promenadeorkester. Punkt 3, godkjenning av dagsorden. Punkt 4, styret informerer. Punkt 5, festlig fem minutt. Punkt 6, innledning ved Nils Ivar Agøy. Punkt 7, innledning ved Anette Lauenborg. Punkt 8, innledning ved Christer Bakke Andresen. Punkt 9, kunstnerisk innslag ved Studentersamfunnets symfoniorkester. Punkt 10, pause. Punkt 11, sofaprat med spørsmål fra salen. Punkt 12, allsang nu klinger. Punkt 13, eventuelt. Punkt 14, kritikk av møte. Punkt 15, møte hevet. Finnes det noen innvendinger mot dagsorden slik den står her? Slik synes ikke, da ber jeg om at storsalen godkjenner ved akklamasjon. Ellers har styret intet å melde siden sist. Trundum 7. novembris ADMMXXI, det 260. år efter Værdalens erobring. Sirkulære nummer 202201. Ordo equester ovim nigravum. Det sorte fåse ridderskap. Studentersamfunnet i Trondheim. Proklama. Farmanden av meningsmann studentersamfunn i Trondheim, Hans Verhe. Vederheftighet, herren og stormesterens representant i Trondheim samt hans bestyrelse. Efter lengre tids opphold i sine koronastengte gemakker i Værdalen har den gamle herre uttrykt ønske om å foreta visitas i meningmanns studentersamfunn kommende år. Han ber derfor bestyrelsen treffe de nødvendige forberedelser til avholdelse av det 21. og ordentlige store ridderskapsmøte i det sorte fors ridderskap. Møtet vil bli holdt i studentersamfunnets store sal i Ly for vinden på fredagen 6. mai ADMMXXII, det 263. år efter Værdalens erobring. Ridderskapets indre og yttre kanselli underrettet og meddelt de nødvendige fullmakter. Denne meddelelse nedtegnet efter beste evne og oversendt per budstikke og elektronisk utsendelse. Knut Varse Gunnarsøen, FSFRS, ridderskapets sekretærer med hemmelig lukke. Så ja, for å tydeliggjøre så blir det holdt det 21. ridderskapsmøte av det sorte fors ridderskap den 6. mai 2022 i Storsalen. Takk. Da skal vi videre til punkt 5, som festlig fem minutt. Og om du har noe på hjertet, noe du har lyst til å dele, så oppfordrer jeg til å komme opp på talerstolen og dele med alle sammen om du har lyst til det. Så da det bare å sette lyset opp på talerstolen, og så det åpent for alle i salen. God kveld, alle sammen. Mitt navn Julie, men i kveld så jeg en dverg. Og jeg har veldig lyst til å informere om at vår kjære talerstolpinn,
The One talerstolpin to rule them all da tilgjengelig for de som har lyst til å gå på talerstolen for første gang I kveld. Takk for meg. Tusen takk. Hvis det ikke noen andre ytringer her, så går vi videre til punkt 6. Det kveldens første innleder. Dette en mann med mye engasjement for dette universet, og han har blant annet oversatt Tolkien-bøkene, Simarillon, Hobbiten og ufullendte fortellinger. Han har også selv forfattet flere bøker om Tolkien, deriblant Mytens mann. Ta hjertelig godt imot Nils Ivar Agøy. Kveld alle sammen. Jeg får si tusen takk for innbydelsen. Nå kjenner jeg jo halvparten av dere, halvparten så godt som dere fortjener, og så videre. Men det hyggelig å se så mange her oppe fra. Vi samlet I kveld. Skal vi se, jeg må ha en sånn klikk. Går ut fra at det denne. Jeg går ut fra her I Trondheim, så teknikken I orden. Vi samlet her I kveld for å feire en bok. Som og noen filmer da. En bok som et referansepunkt for millioner av mennesker over hele verden. Det en bok som man kan komme tilbake til gang på gang, og alltid finne nye lag, og se nye sammenhenger, og ane nye dybder. Det en overstemmende og mangfoldig bok, som man nok må vokse seg inn I. Den boka så bra at den til og med tåler en popularitet og en hype, som kunne drept entusiasme for nesten hva som helst annet. Noen av oss blir nemlig veldig skeptiske overfor ting som alle liker, blant annet. I år det 66 år siden den siste delen av denne boka kom på trykk. Og visst nok det ved 66 at livet tar til. Og så det 20 år siden en film som basert på første del av boka ble lansert. Det skal noen andre snakke om. Jeg skal snakke mest om boka. Boka. Forholdet mellom bok og filmer har vært veldig mye diskutert, og filmene, hadde jeg vært sagt, har veldig mange kvaliteter og elsket av mange. Samtidig så har jeg lyst til å si dette, at hvis du har lest filmene, men enda ikke lest boka, så misunner jeg deg. For da har du veldig mye bra I vente. Du vil finne mer action hvis det det du ønsker, men du vil også finne mye mer ettertenksomhet, du vil finne en større dybde og se mange flere nyanser. Og med alle sine udiskutable kvaliteter, så kan rett og slett ikke filmene fange opp mer enn en bitteliten del av dette, av det som gjør at denne boka blir så høyt skattet av mange. Og jeg hadde tenkt å bruke mine snaut tilmålte minutter I kveld til å snakke litt om hva består dette I, hva det som gjør at denne boka hogger tak I folk. I utgangspunkt så hadde denne boka kanskje oddsene mot seg. Ringenes herre ble skrevet I det som den gang var en helt uforståelig sjanger av en mann som på ingen måte var kjent som skjønnlitterær forfatter. Han hadde utgitt en barnebok I 1937 og ellers noen sprette dikt I tidsskrifter og sånn, men han var absolutt ikke noen litterær kjendis. Han var ikke en sånn mann som følte samtiden på pulsen. Tvert imot så var han en nokså sær universitetsprofessor med en spesialitet som var steindøde 1000 år gamle språk, som reiste lite, som opplevde lite, som på noen måter, men ikke alle da, var dypt konservativ. Vi ser bildene her. Vi ble oppfordret I kveld til å kle oss ut. Jeg håper alle observerer at jeg har kledd meg ut. Jeg har kledd meg ut som Tolkien. Og når jeg holder foredrag om vår kjære Mr. T, så pleier jeg egentlig ikke å gå med slips, men jeg tenkte nå fikk jeg prøve å stå til dette bildet med en litt sånn dårlig smakløs kombinasjon av slips og rute til skjorte. Det heller ikke en kombinasjon som jeg går for. Men hva skal man gjøre? Jeg har kledd meg ut da. Ok. Tolkien var altså ikke noen mann som følte samtidig på pulsen.
Det betyder også at når han skrev, så skrev han helt uten sideblikk på litterære måter. Boka hans, Ringenes herre, den bærer sitt preg av 1900-tallet. På andre måter så den nærmest tidløs. Heller en samtidstrender eller publikumsfrieri uttrykker han et veldig dypt rotfestet livssyn. Det kommer jeg tilbake til. De av dere som kanskje måtte ha lest Tolkiens lille allegoriske novelle Pirkes løvblad, eller Leaf by Nigel på engelsk da, de vil vite at han selv stundom betraktet sitt forfatterskap som et digert tre, noe som stadig vokste og utviklet seg, og som tok seg ulikt ut i morgensol og i måneskinn. Og den 66-åringen som vi da feirer i kveld, startet som et sideskudd. Den var ikke ment å bli noen hovedstamme, men den grodde til noe helt annet enn tenkt, og fikk med tida hele det enorme treet til å se annerledes ut. Jeg nevner dette nå på grunn av at vi så sent som i høst har fått vite mer om hvordan Tolkien, etter at Ringenes herre var kommet ut, altså som dere NTNU-ere er gode i matte, ikke sant, 66 år, betyr at det var 55 som dette skjedde da. Etter at Ringenes herre var kommet ut, jobba veldig for å få alle bitene derfor til å passe inn i en større helhet, men også til å bruke dem til å bygge helt nye ting i helheten. Hvor mye jobb dette var, det har vi først gradvis fått vite. Nå senest den med den boka som jeg viser bildet her, The Nature of Middle-earth, som kom for et par måneder siden. Mer om de fem trollmennene, om Galadriels fortid, om palantirene og om hobbitenes piperøyking, det fikk vi vite allerede på 80-tallet. De av oss som interesserte sånn da. I og med denne nye boka så diskusjonene om hvorvidt Aragorn hadde skjegg eller ikke, de lagt døde for alltid. Og av hensyn til noen her til stedeverden, så skal jeg ikke si hva denne boka forteller om dvergekvinner og skjegg. Noe som dessverre ikke blir avklart er hvorvidt Balroger han vinger. De som har lurt på hva slags vesener de store ørnene egentlig er, de får imidlertid svar i denne boka. Nå det ikke automatisk gitt at sånne nye detaljer av det gode. En ting at det ikke en forfatteren selv som har gitt dette stoffet til leserne. Kanskje viktigere at en mekanisme som trekker leseren inn i boka på sett og vis blir svekket. For noe Ringenes herre nemlig har, det subtile, nesten umerkelige teknikker som får leseren, altså oss, meg, til å legge noe av seg selv inn i teksten. Det kan være sånn som å stimulere leseren til å legge sammen to og to, og kombinere opplysninger og trekke slutninger av ting som står i teksten, og dermed skape seg et rikere bilde av den verdenen som skildres, altså Midgard. Man oppdager ting, og det leseren som gjør det, det vi som gjør det, det ikke forfatteren som serverer det ferdig drøvtygd. Det kan være sånn som å lokke leseren, vanligvis helt uforvarende, til å fylle inn visuelle detaljer selv. Mange Tolkien-lesere, og nå snakker om tiden før, hvis de kjente filmer, tror jeg, mange Tolkien-lesere hadde for å si, veldig skarpe bilder av personer, ting og steder i bøkene. De så dem levende for seg, selv om det ikke egentlig, når man leste etter, var detaljert beskrevet. Men dette er en måte som Ringenes herre ble en personlig bok for folk på. Altså jeg som leser må bruke litt tid, Men så blir det også min bok, og ikke bare en bok. Mange andre grunner til at Ringenes herre skiller seg ut. En av dem preget den har av ekthet. Tolkien, som var en meget, meget lærd mann, han pøste mye av sine betydelige kunnskaper inn i det han skrev, og han startet å skrive med et slags prosjekt om at han ville gjenskape noe som hadde vært der en gang, men var godt tapt. Og tross alle endringer og omvandlinger, så tror jeg at dette merkbart for dem som leser Ringenes herre, selv om leserne ikke har de samme dype kunnskapene. Men man merker at det ikke noe juks med dette her. Dette ikke ting som bare funnet på for liksom å fylle en sånn story arc eller sånn. Men dette noe som har røtter
i ekte tradisjoner, ekte historie, som forfatteren følte seg dypt forpliktet overfor. Disse røttene en annen viktig grunn til at mange gjør denne boka så mye til sitt. De kjenner seg igjen i den, de føler seg rett og slett hjemme. Ok, personalisering, ekthet, det veldig bra. Hva så med innholdet? Det ikke her som vi først og fremst må lete etter kjernen i... Oi. I appell. Og jo, sånn det nok. Ikke fordi boka skrevet for å preke et budskap, for det den ikke. Ja, nå må jeg skru opp tempo litt da. Men den ble skrevet av en mann som var sikker på at sann litteratur ville avspille sannheten med stor S. Så altså, hva det vi finner i denne boka av holdninger og normer? Vi finner blant annet en hyllest til mangfold og farverike fellesskap, en kritikk og uniformering, en dyrkelse av det å være stor, altså det var noe Tolkien ikke likte. Det mange beske kommentarer mot 1900-tallets stormaktspolitikere, byråkrater og planleggere og organisatorer, og opp mot de store og mektige og kanskje byråkratiske, setter Tolkien konsekvent de små og unnselige og insisterer at de har rett til å velge for seg selv, og at de har viktige roller å spille, kanskje mens de store og mektige opptatt med helt andre ting. Ringenes Herre har et gjennomført småfolksperspektiv. Få ting rørte forfatteren så mye som opphøyelsen av det ydmyke. Og han minnte senere at han gråt faktisk da han skrev om hvordan ringbærerne Frodo og Sam, to bittesmå vandrere fra et fjernt og ubetydelig land, jeg har oppfattet tiden, ble hyllet av Gondors riddere og fyrster på Kormallens mark. Og jeg kommer til å bryte tidsskjema med ett minutt. Jeg beklager. I motsetning til hva mange kommentarer syns å overbevise seg selv om, så det ikke sånn at Ringenes Herre mangler samtidsrelevans. Ringenes Herre faktisk i høyeste grad en bok som hører de 20. århundre til. Den grunnleggende formet av, den utenkelig uten moderniteten, industrialiseringen, totalitarismen, miljøleggelsene og den totale krig som Tolkien selv fikk oppleve under Første verdenskrig. Det nok ikke sånn som mange trodde på 50-60-tallet at maktens ring var en allegori på atombomben, men den kynismen, maktpolitikken og teknologibruken som atomvåpen representerer ligger likevel under. Jeg tror mange lesere har sans både for maktkritikken og de grønne verdiene i boka. Den aller viktigste grunnen til Tolkiens variappell tror jeg ligger et annet sted, og er derfor jeg tillater meg å gå litt over tiden nå, som jeg tydeligvis gjør da. I Ringenes Herre nemlig, så holder Tolkien fram et knippe av gamle dyder, sånn som vennskap, ydmykhet og trofasthet, og ikke minst så holder han fram den enkeltes personlige moralske ansvar. Ringenes Herre ikke, og jeg gjentar ikke, en bok med en svart-hvit moral. Altså, for det noe som veldig mange vet at det det jo. Det det faktisk ikke, hvor de gode bare gode, og de slemme bare slemme. Det som typisk for boka tvisynet, vissheten om at det finnes noe godt og ondt i absolutt alle, og at alle kan forderves. Selv Sauron var ikke helt ond, som Elrond påpeker. Frodo sviktet sin oppgave til slutt. Boka insisterer samtidig på at hva som godt og ondt ikke forandrer seg fra år til år, for å sikkerere Aragorn her, og at det det samme for alver, dverger og mennesker. Boka insisterer på at det finnes evige verdier, og verdiene var de som Tolkien selv trodde på, som han fant da i sin kristne tro, og som han så på som noe som han ikke kunne si seg mer eller mindre enig i, men noe som man bare måtte tilpasse seg. Og jeg tror at dette verdisynet en nøkkel, nemlig på den måten at mange lesere i en samtid preget av fremmedgjøring og etisk relativisme finner det forfriskende og tiltrekkende med tydelige og veldig ærlig mente verdier i en ramme som de ikke oppfatter moraliserende og forkynnende. Og nå skal jeg slutte da. Nå ser jeg på deg. Hva sitter vi igjen med? Vi har en 60-åring som bærer alderen uforskammet godt. I en av tekstene i denne her nye boka Nature and Millet, så heter det at alle kvinner, de blir ikke fullvoksne før det mellom 219 og 252 av solens år. Det liksom de samme årene som vi har. Frustrerende nok så får vi i en annen tekst vite at det skjedde etter bare 72 år. Uansett, dersom Ringenes Herre hadde vært en alv, så ville hun fortsatt vært yngre enn en førsteårsstudent.
Og jeg tror hun har mange gode år framfor seg, til tross for at hun har fått mange flere rivaler enn før. Og dette ble litt høytidelig. Jeg skal ta oss ned på bakken med dette lille verset, en av Tolkiens mindre høytidelige vurderinger av Ringenes Herres popularitet. The Lord of the Rings is one of those things. If you like it, you do. If you don't, then you boo. Altså sånn uttrykker at enten så liker man dette veldig godt, eller så kan man ikke utstå det. Tolkiens egen holdning til bøker var først og fremst at det skulle være til ikke å dissekeres eller analyseres, men til å glede seg over. Og med Ringenes Herre lyktes han med det. Takk for oppmerksomheten. Til Nils Ivar Agøy. Kveldens neste innleder her I kveld som alv, men hun vil beskrive seg selv som en typisk hobbit. Hun har lenge vært medlem av den norske Tolkienforeningen og redaktør I deres tidsskrift, Angertas. Vi veldig glad for at hun med oss her I kveld, så hvis jeg ser nå, ja, da vil jeg ønske velkommen opp til talerstolen, Anette Lauenborg. Ja, 20 år. Hjelp, hvor ble det av? Jeg må innrømme at da jeg fikk invitasjon til dette her, så var det egentlig reaksjonen min. Hvordan skjedde det? Men jeg veldig beæret over å få være her I dag og feire at Ringenes Herre, Ringens Brorskap, kom ut for 20 år siden. Og jeg kjenner at jeg litt nysgjerrig nå. Hvor mange her det som så Ringenes Herre på kino I 2001-2-ish? Det litt vanskelig å se, men jeg ser noen hender. Hvor mange av dere så det på premieren? Et eller annet sted? Så der, ja. Det var et par hender der også. Ja. For I 2001 så var jeg student. Jeg hadde vært medlem av Artedine, Norges Tolkeforeningen. Hint, hint. Siden høsten 98. Og det som selvfølgelig dominerte Tolkien-miljøet, da, det var jo filmene, de som skulle komme. Det var den store snakkisen, det var rykter, det var ja, små nyheter på internett og sånn rundt I miljøet. Det var masse diskusjon. Altså, dette her var jo, I utgangspunktet så var jo det å lese Tolkien, hvertfall I Norge, veldig smalt, veldig sært, rare nerder borti en krok som drev noen rare greier. Så vi tenkte, hva dette? Nå det jo masse penger. Dette blir jo stort. Kommer det til å bli sånn helt Hollywood-greie av den der lille saken vi synes så gøy? Hvordan blir dette? Skummelt. Vi hadde jo litt problem. Altså det 1998-99-2000, altså internett var jo ikke like allemannseie da som det nå. Det glemmer man veldig fort, inkludert meg. Så det å få tak I rykter og bilder og slikt, det var ikke like rett fram. Men så kom jo etter hvert første traileren. Stor stas. Stor stå hei. Og det å få tak I en god oppløsning, en versjon som var I god oppløsning, ikke lett. Vi fikk sett den. Det var ikke med Howard Shores musikk. Du kan søke den opp på internett I dag. Den kuttet som en actionfilm fra Hollywood. Så hva det de har gjort med boka vår? Det var vel egentlig litt reaksjonen her. Men vi var jo alle ganske positive, for dette så jo, altså, estetikken var jo kjempefin. Og, ja. Og så skal da premierebillettene legges ut. Og jeg tror det uken og sånn før billettene kommer, så det noen som legger seg I billettkø utenfor Colosseum Kino I Oslo. Det hadde ikke kinoen forventet, si det sånn. Og ikke Aftenposten, jeg fant en artikkel. Det var flere som kom til I den køen, og Artedine, vi stilte oss I køen på, jeg tror det var litt over et døgn før billettene kom, fikk premierebilletter, men det var liksom det første glimtet vi fikk, tror jeg mange av oss, at det jo fryktelig mange fans etter hvert der ute. Dette ikke nødvendigvis en bitteliten ting, det faktisk ganske stort. Og det hadde vi egentlig ikke kunnet se før. For det var jo ingen måte å oppdage det på. Som sagt, internett var jo ikke det der nå. I hvert fall ikke, det var jo ikke noen sosiale medier.
Så kom jo da premieren. Jeg hadde da sydd mitt aller første kostyme noensinne. Litt sånn tilsom og skjev kjole. Så klar. Og så sitter jeg da i Colosseum Kino med 1000 andre totalt gærne fans som så klar for å se dette her. Og det var jo helt elektrisk og fantastisk. Jeg tror det er liksom et av de store øyeblikkene i min Tolkien-fandom, det var å sitte der på premieren. Og filmene, de, for det første så viste de oss så mange som allerede var fans, og som håper de hadde lyst til å bli det. Og for det andre så kom det jo veldig mye nye fans til. Og det ble masse nye arrangementer, og plutselig så åpnet dette her seg opp. Og vi var jo et miljø, vi var et fellesskap. Et nerdefellesskap, ja, men et fellesskap. Fant en nerding, jeg fysiker. Ja, så jeg har vært der før, som fysikkstudent for 20 år siden. Ja, say no more. Så det er egentlig, hva skal jeg si, det er det som sitter igjen hos meg etter premieren for 20 år siden, fortsatt, det er to ting. Det ene er overgangen fra bitt lite, sært miljø, nesten ingen som kjenner til dette her, dette er rare greier, til wow, det er en del av populærkulturen vår i hele verden. Dette var en overgang, altså. Og det andre tingen, det var det med fellesskapet. Det at vi hadde et så fantastisk fellesskap av fans, som etter hvert skapte så mange nye ting selv, og som har bygget videre på Tolkiens verden, og som har bygget videre i Tolkiens verden. Så de tingene der, det har egentlig preget livet mitt etter det. Jeg har jo da sittet i styret i Tolkienforeningen, jeg har dratt på arrangementer i utlandet som har med Tolkien å gjøre, jeg har gjort masse ting i livet mitt, og møtt masse folk som jeg aldri ville møtt ellers. Så ja, vet du hva, jeg har lyst til å avslutte med rett og slett å be om en aldri så liten applaus for 20-åringen, nemlig Ringenes herre-filmene. Tusen takk, Anette Launborg. Og kveldens tredje og siste innleder er førsteamanuensis i filmvitenskap ved NTNU, og med kunnskap om film, tilskuersinnlevelse og internasjonal filmhistorie er han med oss her i kveld. Ta godt imot Christer Bakke Andersen. Ærede Storsal, takk for invitasjonen, og dere ser, det var dette med, jeg er hverken alv eller professor Tolkien, men unnskyld meg med at jeg har kroppsfasong sånn omtrent som en hobbit. Så det burde holde. Det er 20 år siden, ja, jeg er gammel nok da til å huske en verden før det fantes Ringenes herre-filmer. Men når vi spoler tilbake cirka 20 år, så er vi i høsten, senhøsten, begynnelsen av vinteren 2001. Og to svære filmkulturelle ting skjer da. Det er faktisk i november 2001 premiere på filmatiseringen av Harry Potter og De vises sten. Philosopher's Stone. Og bare noen uker senere, i desember, så er det premiere på filmatiseringen av Ringenes herre, Ringens brorskap, Fellowship of the Ring. Helt vanvittig å tenke på nå, egentlig, at to sånne popkulturelle mastodonter skjer helt samtidig. Og det går skrekkelig bra med begge deler, i hvert fall kommersielt sett, så er jo det udiskutabelt. Det er kanskje to andre sånne store filmserieting som foregår på den tiden. Det ene er George Lucas sin andre Star Wars-trilogi, og så er det også Matrix-trilogien til Wachowski-søsknene som er digert på den tiden. Av de tingene jeg har nevnt, så er Star Wars bare sånn før Star Wars ble kjøpt av Disney, så det var nesten et lite sånn tøyseselskap ved siden av Hollywood. Mens både Ringenes herre og Harry Potter og Matrix er i nevne på et stort selskap som heter Warner Bros. Og
Hvis man da skal spørre hvordan, altså når man går fra bokfenomenet som har vært snakket om her, og som går 66 år tilbake I tid I hvert fall, så jo det som skjer I overgangen til filmer, at det blir, om vi vil eller ei, så blir det nå en Hollywood-dynamikk av det. Og selvfølgelig, en av grunnene til at det blir stort, at de som eier det vil at det skal bli stort, og bruker en helt vanvittig mengde penger på at det skal bli stort. Og markedsføringsbudsjettene til noe sånt som Ringens Brorskap omtrent like stort som produksjonsbudsjettet. For et par dager siden så snakket jeg med en programleder I NRK, som også skal selvfølgelig snakke litt om dette 20-årsjubileet I desember. Og hun fortalte meg at hun hadde sett tilbake I arkivene til NRK og spurt seg hva skrev vi om den premieren I 2001. Og så sa hun til meg, hjelpe meg så mye vi skrev. Så medieoppmerksomheten om det her var nok ganske gigantisk. Og det har selvfølgelig å gjøre med at det en allerede etablert merkevare. Det en allerede stor fankultur. Det er klare forventninger fra de som lager filmene om at dette skal ha et stort publikum. Men selvsagt så kan man til en viss grad kjøpe en filmsuksess ved å blåse masse markedsføringsbudsjett på det. Men det en ting vi vet ganske godt om filmfenomener som blir store. Og det at du ganske avhengig av at mange mennesker går og ser det mer enn en gang. Gjensyn nøkkelen til det. Bare noen få år før premieren på Ringens Brorskap så var den tidenes største Hollywood-suksess, James Camerons Titanic I 1998. Og det også var helt avhengig av at folk gikk om igjen og så filmen. Ikke sant? Og når det skjer med Ringens Brorskap også, så kan man jo gjøre seg noen tanker om hvorfor det blir såkalt repeat business, som det heter på engelsk. Jeg har to forslag jeg vil ta opp her. Så får vi se om dere enige med meg eller ikke. Det finnes selvfølgelig sikkert 100 grunner I hvert fall vi kan komme på til at vi liker filmen og går og ser den om igjen. Men jeg tror en av grunnene I hvert fall hvordan vi møter rollefigurer som selvfølgelig hentet ut av bøkene, men som iscenesatt på en måte som snakker til oss. For det går an å ta en knakende god bok og lage et makkverk av en film. Dere har alle sett en eller annen filmatisering som helt surrete dårlig, ikke sant? Det skjedde ikke her. Og når jeg tenker på akkurat det, så det to rollefigurer som slår meg som eksempler på hvordan denne her... Altså, hvordan skal vi leve oss inn da? Veien vår inn I en fiksjonsfortelling jo nesten alltid gjennom menneskelignende rollefigurer vi kan forholde oss til på et eller annet nivå I hodet, I kroppen, I verden. Og det tror jeg man fikk til veldig godt både med casting I Ringenes Herre-filmene. Dere enige I det forresten? Den har fått veldig mye skryt for casting I hvert fall, at det var... Vi traff blink med de fleste skuespillerbesettelsene her. Mhm. En av de som gjorde inntrykk på meg var litt forutsigbar, fordi at det en veldig sterk figur I bøkene også, og det Gollum. Men jeg synes likevel at filmskaperne viste en god evne der til å spisse, destillere og definere rollefiguren. Min påstand, dette skummelt å si en sånn forsamling, enda bedre enn I boka. En annen rollefigur som mye mindre, som de gjorde det med, var Sean Bean sin Boromir. Som jeg, selv om jeg stor fan av boka, og alltid vil si jeg foretrekker boka foran filmen, Boromir en av de rollefigurene I boka som jeg synes en sutrekopp. I filmen, hvordan den skrevet, regissert og spilt av Sean Bean, så får jeg en helt annen innlevelse, og begge disse to figurene, knytter seg på ulike måter til ringen, som Nils Ivar var innom her, altså betydningen av ringen. Og her kommer det på mikronivå, I min opplevelse I hvert fall, fordi at den ulike tragiske skjebnene til de to sier så mye om ringens makt til å ødelegge. Ikke sant?
Når disse rollefigurene da slår an og hjelper til med at dette her funker, dette blir populært, så de også avhengige av et sted å være. Så jeg tror det en annen faktor som gjorde at disse filmatiseringene fungerte så godt. Nå har filmskaperne et vanvittig bokverk å hente det ut av, så du tenker, jøye meg, altså, dere kan ikke klare å ødelegge det. Det helt annerledes for Wachowski-søskenene som lager Matrix, det helt annerledes for George Lucas som lager Star Wars. De lager verdenene sine helt fra bunnen av, det ikke basert på noen ting. Mens det litterære forelegg i dette tilfellet her en gigant. Men likevel, jeg tror det har hatt mye å si for oss at vi møtte rollefigurer som var godt laget i en verden av lyd og bilde som resonerte og opplevdes utrolig nok autentisk. For selv om vi snakker om en fantasy-fortelling som per definisjon egentlig noe ja, ikke som virkeligheten da, trollmenn og sånt, så vi, tror jeg, helt avhengig av at vi opplever dette som en ordentlig verden likevel. Det det vi gjør når vi leser boka. Og jeg tror det var en sterk grunn til at dette gikk bra som film også, at så mange av oss opplevde at det her tror vi på. Det var to forslag til hvorfor det gikk bra. Dere har mange andre. Takk for meg. Tusen takk til Christer Bakke Andresen. Vi skal nå gå videre til kunstnerisk innslag. Og vi veldig, veldig heldige og veldig stolte av å ha med oss Studentersamfunnets symfoniorkester. Salen deres. Mitt navn Øyvind, jeg spiller Synfork, og vi alle medlemmer. Vi skal nå ta dere på en reise gjennom Howard Shores sin musikalske verden. Howard Shores sin musikalske verden lagde til den mest legendariske filmtrilogien noensinne. For å sette dette litt i perspektiv, den fulle utvidede trilogien 682 minutter lang. Vi skal spille i 7 minutter. Det er 97 minutter i minutter. Det er 1,6 minutter i sekunder. For å gjøre dette kommer vi til å trenge litt grann hjelp fra en mann som har peiling på musikk og rytme og tempo og sånt. Det jo da selvfølgelig vår eminente dirigent, vår dirigerende eminens, Gavin den gråaktige.
Tusen takk til Studentersamfunnets symfoniorkester for en fantastisk fin fremføring. Altså, det her, man blir litt sånn rørt av hele pakka. Vi skal ha en pause nå. Vi tar 15 minutter pause, og det blir altså til 19.18. Så da ses vi igjen da.
ble sluppet ut. Hvorfor tror dere at det like populært 20 år etter? Why are people still excited to see the sunrise in the morning? I mean, Lord of the Rings is, as far as we know, fantasy. Ja, og så jo filmen også en helt spektakel uten like. Så det fanger deg, og så blir det jo fordi man har et engasjement for det man liker, og så det et utrolig stort, en utrolig stor verden av fans da, som like glad i det. Og da det veldig gøy å høre om nye ting og høre hva andre synes. Det en fantastisk historie da. Det jo en enkel og fin, litt sånn straightforward, det gode mot det onde, rett mot galt. Og så en lykkelig slutt, hvor de små kommer seg gjennom til slutten. Hva din favorittscene fra Ringenes Herre? I den tredje filmen, når Frodo og Sam har blitt tatt til fange av Faramir, hvor de har helt klart mistet litt håpet, og så har Sam en veldig rørende tale til Frodo. Utrolig koselig del av filmen, og der man sitter jo litt på gråten. Og så liksom, når de på en måte alle møtes for første gang, og du på en måte ser liksom hele gjengen stå i Riverdale, og de på en måte er klare til å på en måte gå ut på det store eventyret, og du på en måte, det eneste gangen også du får den der faktiske kjente filmmusikken som på en måte alle nynner på, den eneste gangen hvor på en måte den spilles i sin helhet, man får på en måte snipp av den gjennom filmen, med liksom en symbol her og en trompet her, men liksom da måtte ting samles og du bare føler på en sånn eventyrlyst. Har du lest boken? Og i så fall, hva liker dere best av boken eller filmen? Well, yes, read the books. Don't bite my head off for this, but I do think the movies are better. Jeg kommer meg så langt. Så jeg har prøvd flere ganger å lese dem. Men, og jeg koser meg jo med en gang jeg setter meg ned og leser. Men det er jo et beist uten like. Men filmene er jo fantastisk. Og de på en måte gjør den nytten man trenger. Og så er de jo mye mer konsis. Man får jo på en måte litt den samme historien. Selv om det er veldig gøy å høre på tolken som forklarer landskap. Så er det jo også ganske enkelt å bare få news inn i den reklame med penshot. Jeg har lest boka. Det veldig vanskelig å velge, synes jeg. Fordi de underholdende på veldig forskjellige måter. Man bok setter du deg ned på en måte og koser deg litt med, mens filmer kan du på en måte ta inn på veldig mange forskjellige måter. Du kan se alle gjett i et maraton, eller så kan du bare sette deg ned på en kveld og se en av de, og du kan se det med venner som gjør det til et helt nytt sosialt aspekt. Da. Så favoritt? Jeg tror jeg må si filmer, fordi jeg har sett filmene veldig, veldig mange ganger, og jeg veldig glad i filmene. Hva deres favorittquote? All we have to decide is what to do with the time that is given us, a Gandalf. Til Frodo. Den der... Vent litt, jeg må vinne. Den der når... We got it. I don't know half of you half as well as I should like, and I like the less than half of you half as well as you deserve. Og så blir alle forvirret. Sånn, hæ? Hva mener? Kan dere prøve å gjenskape et øyeblikk fra Ringenes Herre? They're taking the hobbits to Isengard. Tell me, Legolas, what do your elf eyes see? They're taking the hobbits to Isengard. Det verdt å se Extended Edition? Det definitivt for de med spesiell interesse, men absolutt veldig gøy. Ja. Yes. Har dere noen Ringenes Herre-rekvisitter? Ja, jeg har jo vært i der de filmet i Hobbiten i New Zealand. Og der har jeg blant annet fått meg en liten fortsettelse av Ringenes Herre-shotglassene mine.
Så da har jeg, tror jeg, 14 stykker. Noe sånn, 14 eller 15. Så det nok favorittene mine. Det her er liksom samlekompendiet av alle tre bøkene, derfor er det utrolig tjukk. Og så har den jo verdens minste tekst også, så det er jo en gigantisk bok. Hobbiten på engelsk, Hobbiten på norsk. Alle tre filmene, Extended Edition, som jeg fikk av min bror til jul et år, tror jeg det var. Ja. Og så har du... The One Ring to Rule Them All, of course. Because what's a better fashion statement than power? Hvis dere har en venn som ikke har sett Ringenes Herre, hvorfor burde de se nettopp denne trilogien? Da tror jeg de har kommet til feil person, for da tror jeg de får en sånn overengasjert, irriterende person som bare har lyst til å fortelle alt de kan. Det er jo det er gjort om til en vits, det egentlig, om den scenen som hvor Aragorn brekker tåa sin når han sparker et orkehode. Og så skal liksom Viggo Mortensen, a.k.a. Aragorn, sparke en hjelm, og så brekker han faktisk tåa, og det liksom det hyler han på en måte ut, liksom tar ut da, er så utrolig ekte, men også fordi han faktisk har det vondt. Alle har lyst til å fortelle, for alle kan den fun facten, og så synes jeg synd på de som ser Ringens Herre-filmene med sine alt for engasjerte venner for første gang, for da kommer de til å få høre det. It's so good, it makes me angry. It's... The music, the scoring is beautiful. It completely takes you to another world that you can recognize, but is far enough that it's totally safe for the viewer. It's a magical story of friendship, heroism, good versus evil, and in the end, you leave the theater feeling good about the time that you spent there. And I think in the end, if that's anything we're trying to get out of our media, that should be a piece of it. Se på filmene. MG-video for en veldig fin snitt der. Og så nå skal vi videre til sofapraten med spørsmål fra salen. Så dersom man ønsker å stille et spørsmål til innlederne, så kan man komme bort hit og melde seg opp på lista og så ropes det opp. Og da er det å si vær så god til Mathilde Breda Enkerud og innlederne våre. Tusen takk, Fredrik. Jeg har lyst til å starte litt her, som vi får høre med disse studentene som snakker om sin fanhet. Og det er jo det at for de fleste av oss her i salen, varierer litt i alder, men de aller fleste av oss var 5 år eller yngre når filmen kom ut, og absolutt ikke levde når boken kom ut i hvert fall, kan vi vel trygt si. Men det er jo fortsatt slik at folk er ekstremt fan av Ringenes Herre-universet, av Tolkien sin fortelling, men også av filmen. Og det ut fra deres innledning, altså dere fortalte om, så lurer jeg på, hvorfor er man så fan av Ringenes Herre? Hva er det som er så fantastisk med denne verden? Har du lyst til å begynne med, Anette? Ja. Jeg vet ikke hvor man skal begynne, egentlig. Nei, jeg tror nok, altså, som Nils Ivar også sa, han kom jo med en del grunner, og jeg kan jo egentlig bare skrive meg på de fleste av dem. Men jeg tror nok særlig for meg at det var den opplevelsen av at det er noen verdier som ikke nødvendigvis vi snakker om hele tiden, men som gjennomsyrer bøkene, og særlig det med personlig valg, og at selv den minste personen kan gjøre kan i hvert fall sette i gang store omveltninger. Så, og personlig ansvar og slikt. Så jeg tror kanskje at det er i hvert fall noe av det. Og så bare sende det elegant. Volleyball og videre. Hvorfor ble du interessert i dette, Nils Ivar? Hvorfor jeg ble med? Ja, det var jo rent tilfeldigheter. Altså, jeg kom over dette her når jeg var på utplassering på ungdomsskolen. Altså en sånn utdrag i en tekstsamling av Bing og Bringsværd, som jeg tror var det første som ble oversatt og tolket inn til norsk. Og det var noe som da Peter Jackson og alle hoppet over, de som har laget adaptasjoner, nemlig Tom Bombadil. Så det var en ren tilfeldighet. Men for å ta spørsmålet ditt, altså som Annette sa, jeg prøvde jo liksom å si noen grunner, men dette er et veldig stort tema, så det kunne vi snakke om hele kvelden. Så en ting som jeg da bevisst hoppet over,
det var jo det som kanskje gjelder mange sånn yngre fans da. Det jo dette her at du har en veldig detaljert skildre av verden med språk som på sett og vis fungerer, med, altså du kan fordype deg i Midgards liksom, geologi og liksom, samfunnsstrukturer og sånn, altså det stadig mer oppdaget, så det blir jo, det har jo den appellen, altså det sånn, har en nerdeappell da. Som har med dette her med world building å gjøre, sånn som vi nå har fått i veldig mange andre fasonger. Men jeg tror jo fortsatt at det som gjør at denne boka fortsatt populær etter over 65 år, det har mer å gjøre med de der andre tingene som gjør at folk kan komme tilbake til den gang på gang på gang på gang. For mange andre forfattere vokser folk fra, og Dungeons & Dragons og disse sånn spill og sånn, altså det blir en fase for mange, ikke for alle, men dette her noe som på en måte har vist seg å være overraskende slitesterkt da. Har du noen tanker om dette, Christer? Ja. Gjerne del. Jeg husker jo, det var noe litt som, egentlig, som Nils Ivar var inne på i innledningen sin i sted, altså når jeg leste Tolkien i ungdomsskolen for eksempel, så var jo det sprell levende i hodet mitt før filmene fantes. Så det det ene jeg virkelig hater filmene for, det at den filmen borte. Den jeg hadde i hodet mitt død. Jeg kan aldri igjen lese disse tingene uten at filmatiseringene dukker opp. Det en slags sorg, for det her var like viktig for meg før, og da var det, som du var inne på i sted, da var det mitt eget på en helt annen måte. Men så det her med verdensbygging, helt sikkert. Jeg har en venn som en gang sa at filmatiseringene, Ringenes herre-trilogien, noe som man på en måte ofte kan gå tilbake til og se. Og han sa at selv om det mange ting med dem jeg ikke liker, sa han, så klarer jeg ikke å la være å forsvinne inn i den verdenen. Så det noe med, og jeg mener det gjelder for meg, så gjelder det også de filmene, det gjør det. Og jeg kan ha det sånn med Terminator-filmene, og jeg altså, og Alien for den saks skyld, så det trenger ikke å være veldig koselig, men det noe med at verdenen som bygd så overbevisende at du kan faktisk ta fri fra andre ting og dra inn dit. Og jeg mener, det jo sånn Tolkien sitt forfatterskap ikke sant? Er Tolkien rett og slett den beste verdensbyggeren vi har hatt innenfor litteratur, eller blir det for, for ivrig å si? Ja, du ser liksom på meg. Ja, jeg ser på deg. Det lov å si sin subjektive mening her også. Ja, ok, jeg har ikke lest alle folk som har drevet verdensbygging, men jeg tror at det er veldig vanskelig å hoppe etter Tolkien på grunn av, som jeg prøvde å si den innledningen, han var en fryktelig lærd mann, og han brukte dette her i det han skrev. Og det klart, nå kan folk gå på forfatterskole, og de kan lære hvordan skal man bygge opp en normal roman, og hvilke plottetrimet skal det ha, og hvordan skal det ha cliffhangers og sånn. Altså, det har ingenting med Tolkien å gjøre. Altså, han skrev dette litt sånn, i sitt hjerteblod skrev, sa han selv da. Jeg kan ikke påstå at det ikke er andre som har vært like grundig, eller på en måte bygd like kompliserte strukturer, uten at jeg vet hvem det skulle være, men at Tolkien la sjela seg i det, og at dette betydde noe helt... Det var ikke sånn at han satte seg for å skrive en bok som skulle bli populær. Han hadde et prosjekt han brant for, og som han skrev på, liksom, uavhengig av om det var noen som leste det. Mm. Så det en veldig viktig forskjell på Tolkien og mange andre forfattere. Mm. Jeg har litt lyst til å gå inn i blant de tingene som blir diskutert, og kanskje innimellom kritisert, for man har forskjellige bilder av det da. Og det blant annet dette med kjønn, hvor man ofte beskriver at Tolkien har en veldig svært mannsdominert verden som han skaper. Men samtidig så har andre personer som påpeker at det sterke kvinnelige karakterer, og det spesielt da med det karakteren med Eowyn. Jeg ønsker at jeg skulle lese opp et lite utdrag som jeg har hørt skjønt er blant det som ofte trekkes frem, hvor hun viser som en sterk kvinne som motstår noen av de klassiske kjønnsnormene. All your words are but to say, you are a woman, and your part is in the house. But when the men have died in battle and honor, you have leave to burn in the house. For the men will need it no more. But I am the house of Eorl,
and not a serving woman. I can ride and wield a blade, and I do not fear either pain nor death. Jeg lurer på deres tolkning av dette her. Hvordan kan man oppleve Tolkien og Tolkiens univers? What do you fear, my lady? Altså, jeg tror ikke det finnes tvil om at hvis den boka ble skrevet i dag, og det bare hadde vært menn i brorskapet på ni, kan noen se det for seg? Det tror jeg vanskelig å tro hadde skjedd. Så altså, selvfølgelig på de måtene så Tolkien preget av sin tid. Men altså, det du siterer der jo helt åpenbart eksempel på at han hadde andre tanker også om det. Jeg vet ikke hva jeg skal si, annet enn at boka ble gitt ut i 1954-55. Mm. Ja. Må dere vel legge til? Jeg skulle la damen snakke først, kanskje. Jeg litt usikker på henne, nå skal vi fornærme trikken her. Nei, altså jeg kjente jo på det som tenåring da jeg leste bøkene første gang. Flere, ikke bare Ringenes herre for så vidt. At dette jo en verden av menn. Men på den andre siden, så Tolkien kom jo ut av en verden av menn i Første verdenskrig. Det var jo sånn det var. Som du sier, det jo noen sterke kvinneskikkelser der, og hvis man leser mer av Tolkiens tekster, også Silmarillion og en del andre ting, så dukker det opp noen kvinner her og der. Men ja, ikke sant? Så det er jo en sånn ting som likte eller ikke. Ja, det litt vanskelig å identifisere seg noen ganger, det det. Men på den andre siden, jeg fysiker, mannsdominert, vant til det. Går greit. Jeg har et svar. Ingen større bølle. Jeg ønsker at Jørgen Solli skal gjøre seg klar til å stille sitt spørsmål. Så lurer jeg på en ting. Det litt, du nevnte det litt grann i din introduksjon, men man vet jo at Tolkien var en troende kristen. Han var også nær venn av C.S. Lewis, som skrev Narnia, hvor det ganske opplagt linje. Eller ja, man har jo blant annet løven Aslan, som har tydelige likhetstrekk med en Jesus-karakter, og det mye kristendom i den fortellingen. Har vi det samme i Ringenes herre? Det egentlig mye kristen fortelling? Ja, det et godt spørsmål, men altså, det Tolkien sa om det var at boka var, og jeg tror jeg må si det på engelsk, fundamentally Christian and Catholic work. Og i den der boka som det kom i høst, som jeg visste bildet av, så dette her på en måte blitt utdypet, for så vidt av Carl Hallstetter. Men nemlig at det fundamentally, det ikke synlig. Slik at det veldig forskjellig fra det Lewis gjorde i Narnia-bøkene, hvor, liksom, hvor det klar allegori. Men altså, Tolkien vevde sin veldig dype katolske kristne overbevisning inn i liksom, fundamentet for den verdenen han bygde. Han ville at dette skulle være på et plan i overensstemmelse med hans egen tro. Men det ikke noe eksplisitt kristendom. Dette her, altså, hvis vi tar det alvorlig, dette foregår liksom fryktelig lenge før det noe kristendom i verden, ikke sant? Men grunnprinsippen det samme. Du har en verden som skapt av en Gud. Og sånn. Altså, dette var nok ikke lett for han, men han kom fram til en løsning som vi kan lese om i noe han skrev som heter On Fairy Stories. Jeg skal ikke bli veldig teknisk her, men altså, det er helt fundamentalt et kristent verk, men nei, og det var det jeg prøvde å si noe om. Tolkien er ikke forkynnende, han presser ikke dette her på noe, men han holder liksom fram en del verdier da, som han mente var det sanne. Vi behøver ikke være enige i det, men han var overbevist om at dette her var, det samme, var noe som gjaldt uavhengig om du trodde på det eller ikke. Da. Mm. Så det selvfølgelig mange som blir sure, altså de liker ikke kristne, jeg vil ikke ha liksom, det blandet opp i den forfatteren de liker og sånn, men sorry. Du har en kommentar, Christer. Hvis jeg husker riktig da, nå kan man jo enten ta Tolkien på det han sier selv eller ikke, men altså i forordet til en utgave fra 60-tallet, som vel den som vanlig på norsk, så skriver han jo noe om dette her med allegorier, og hva han mener om det, og han hater det, skriver han der. Og det er noe han skriver der som jeg ikke klarer å glemme, fordi det ganske klokt sagt å arrestere meg nå hvis jeg tar feil, men jeg tror han sier noe om at folk har en tendens til, på engelsk, to confuse allegory and applicability. Altså å blande sammen allegori, som på den ene siden forfatteren sin
uttryckte konstruktion med användlighet som är något som är mer upp till läsaren och jag tror det virker som det var sammanslöringen av det där som irriterade Tolkien ibland. Mm. Yes, då ber jag Jörgen Solli komma fram, men för det så vill jag ordet till Fredrik. Tusen takk. Jeg vil spørre om Storsalen kan godkjenne at vi setter strek for oppmelding av flere talere om 3 minutter. Det med akklamasjon. Supert. Da det mulig å melde seg opp til talerlista til 1943. Hei, Storsalen. Mitt navn Jørgen, og jeg medlem. Dette også min første gang på Storsalen, så, eller på talsjonen her i Storsalen. Så kan være at jeg blir føler på æresfrykten som det innebærer. Så jeg tar egentlig til hele bordet et spørsmål som kom fra en venn av meg. Jeg skrev ned en del spørsmål, og så synes jeg han kom et veldig godt et, som dette med Tolkien-lisenser og videre, på en måte, videre utvikling og modifisering av Tolkiens univers. Første man så var jo filmene, disse store Ringens herre-filmene på til 2000-tallet. Så har du jo nå Hobbiten på 2010-tallet, og så har du jo i løpet av den tiden kommet mange spill, det kommer nå en ny TV-serie, det kommer enda flere spill, det, på en måte, det blir et stadig større medieunivers. Føler dere at dette feilrepresenterer Tolkiens verden, univers, intensjon? Eller er det på en måte en ny bølge som vil gi liv til Tolkiens univers til et nytt publikum? Ja, Anette, vil du? Nei, jeg har hørt det samme spørsmålet i 20 år. Og det er et veldig bra spørsmål. Min personlige holdning er boka den samme hele tiden, eller bøkene er det samme hele tiden. Det endrer seg ikke. Og så bygger folk på toppen av det. Og så tenker jeg at da velger du det du liker. Og så er det greit. Ja. Kan jeg få si meg enig med Anette at altså, bøkene og det Tolkien skrev, det står seg. Liksom, jeg tror ikke det kommer til å være populært eller ikke populært om 100 år på grunn av spill og spin-offs og filmer, men altså, de kan jo være bra eller dårlig i seg selv, men det ikke noe sånn, de kommer ikke til å bære det forfatterskapet videre, tror jeg. Mm. Da må jeg Bård i Kokk om å gjøre seg klar til sitt spørsmål, og så har jeg lyst til å bygge på et spørsmål der, litt med hvordan dere tror Tolkien hadde tenkt på dette her, for det har jo utifra de kildene jeg har forstått som riktig, så var det jo på 60-tallet. Så hadde man jo de kjente Beatles, som ønsket å lage Ringenes herre-filmene. Da med Paul McCartney som Frodo, Ringo Starr som Sam, George Harrison som Gandalf, og John Lennon som Gollum. Dette ville også innebært Beatles-musikk, i stedet for det vi hørte fra Symfoniorkestret ved Studentersamfunnet her tidligere i dag. Men dette ønsket jo ikke Tolkien. Hva tror dere hadde tenkt om de filmer som ble laget nå? Oi, det... Altså, det kyniske svaret jo at Tolkien solgte rettighetene til mye av det her i sin tid. Men så mener jeg vel også å ha fått med meg at hans sønn Christopher, som på en måte har vært, hva skal vi si da, vergen for hele forfatterskapet og produsert enorme hyllemeter selv etter hvert om faren sitt forfatterskap. Så vidt jeg forstår så hatet han Hobbiten-filmene. Det tror jeg han sa i et intervju i Frankrike. For noen år siden. Han syntes det var en perversjon av, men altså, samtidig da, han Christopher Tolkien, ikke sant? Altså, hva hadde professoren sagt? Ja. Christopher Tolkien likte jo ikke de første Lord of the Rings-filmene heller, han da, men jeg tror personlig at Tolkien ville hatt ganske stor sjans for Ringenes herre-filmatiseringen. Han ville irritert seg veldig, veldig, veldig mye over en del sånn karakterdrap og liksom sånn umotiverte endringer og sånt noe. Men jeg tror han ville hatt sans for at her sto man overfor noen som faktisk har tatt stoffet hans alvorlig. Og så det to ting. Det ene at Tolkien sa opprinnelig at han ville gjerne trekke på sånn mytologisk rammeverk som andre kunne bidra til med å male og liksom skrive operaer og sånn. Og så når han da faktisk ble konfrontert med folk som ville bruke stoffet hans, for eksempel som du sier på 60-tallet, noen filmprosjekter og sånn, så var han jo nådeløs.
altså slakta det totalt og var veldig spydig og ironisk. Så altså så tull ville han ikke ha folk som ikke hadde lest dette grundig. Altså han var meget hard der. Men som du sier han hadde jo solgt rettighetene da. Jeg tror vi går videre til neste spørsmål. Da kan Bård Kokk komme på scenen og så kan Isak Bjung gjøre seg klar. Takk. Ærede storsal, mitt navn Bård, jeg medlem. Og mitt spørsmål handler litt om samme tema. Jeg har nylig sett på den sovjetfilmatiseringen av Ringenes herre fra 80-tallet, som en opplevelse, kan jeg si. Den sløyfer ikke Tom Bombadil. Men spørsmålet da egentlig, det rom for flere forsøk på å filmatisere bøkene, akkurat de tre bøkene som vi snakket om? Og hvis dere kunne bestemme hva man skulle gjøre, hva skulle man da gjøre annerledes i et nytt forsøk? Enn Peter Jackson har gjort med sitt. Takk. Det et veldig godt spørsmål, men jeg må be dere holde svaren deres litt langt, nei, korte, for det kan bli litt langt. Christer, skal vi starte med deg? Jeg ble litt usikker. Hva har jeg spurt om nå? Du har spurt om, det er i orden, eller det burde kunne lages flere utgaver av okay, filmene ja. Til disse tre bøkene, i så fall hva altså, som du ville ønsket var annerledes. For det første så tror jeg det helt uunngåelig, altså i et langt nok tidsperspektiv så kommer det garantert til å skje. Altså, når fikk vi den siste utgaven av Batman, liksom? Altså, så lenge dette her rettigheter som omsettes, og noen har rett til å lage noe av det, så kommer det til å skje. Men jeg tror, altså den TV-serien som Jørgen tror jeg nevnte, at det kommer jo en Amazon Prime-serie i september 2022, altså om et snaut år. Og der forstår jeg at dette her med rettighetsproblematikk litt sånn innviklet. De har fått lov til å benytte seg enkelte ting. De så vidt jeg forstår, helt avskåret fra å gjøre noe direkte fra Ringenes herre. Stemmer det? Det er noen andre tideverb som er... Altså, de har vel rettighetene til Ringenes herre, men de har de jo brukt. Ja. Det de ikke har rettighetene til er Silmarillion. Ja. Så ble jeg fortalt av nettterapeuten at jeg har kanskje kjøpt noen deler av det, men altså... Ja, for Silmarillion var holdt utenfor den Amazonen. Silmarillion var holdt utenfor, så det betyr at de i utgangspunktet måtte lage på grunnlag av tilleggene til Ringenes herre, og det ganske magert hvis du skal holde til andre tideverden. Men altså, ærlig talt, bottom line, vi sitter jo her og feirer 20 år siden akkurat den første av de tre filmene der, og jeg tror... Hva skal til for at det blir bedre likt enn det som allerede finnes, og som folk ser om igjen, og uansett, og som ikke er utdatert, egentlig, hverken estetisk eller teknisk? Så jeg kan få veldig kort. Kan jeg stille et sanne spørsmål? Det mange her som har sett Ralph Bakshi's Lord of the Rings? Rekk opp hånda. Det var ikke mange. Ringenes herre har vært filmatisert før. Det mange som har sett Rankin Bass's filmatisering av The Return of the King? Nei, det var det. Ok. Så du har helt rett at det her kommer til å bli filmatisert i forskjellige versjoner etter hvert. Men jeg tror at Jackson-filmene kommer til å bli stående som hovedversjon veldig lenge. Det en sånn personlig. Jeg vil ha en serie. Jeg vil ha ringende serie som serie. Mer. Mer til og med, kanskje litt igjen før selve ringende serie-handlingen bare som bakgrunnsgreie i starten. Det vil jeg ha. Mer ringende seire. Jeg ber Isak Bjung gå på scenen, og Jens Ølberg om å gjøre seg klar. Her er det storsal. Jeg heter Isak Bjung, og jeg medlem. Som dere snakket om, så var Tolkien en mester på verdensbygging. Men jeg også veldig interessert i historieoppbygging. Og dere kjenner nok til eller fortellegrepet Deus Ex Machina. Gud gjennom maskin, som å gripe inn i historien med redning på en tilsynelatende uløselig situasjon. Og dere har sikkert allerede gjettet for at jeg tenker på Manwes ørne, som Tolkien bruker flittig for å løse en del konflikter i bøkene sine. Og jeg tar ikke dette opp blott for å kritisere Tolkien, det tenker jeg blir for enkelt, men jeg oppriktig interessert i deres refleksjon rundt det grepet. Er det et godt grep? Er det et dårlig grep? Er det nødvendig for fortellingen? Hva har dere tenkt om det? Takk for meg. Yeah. Ok, jeg får starte siden folk her er så
nølende. Altså Deus Ex Machina, altså her kommer disse ørnene og redder situasjonen gang på gang. Det ikke rart at Tolkien ble kritisert for det. Altså det virker litt sånn billig. Samtidig så det sånn, vi skal se at dette her ikke noe som skjer ofte. Altså, men det faktisk Deus, altså Gud, Ex Machina. Altså det et bilde på dette her med Erus, Guds inngripen, liksom der hvor ting står litt på en knivsegg. Men altså, det ikke slik at ringen ville ha blitt eller ikke blitt ødelagt. Altså, det, på grunn av dette her, det liksom ikke det helt avgjørende, kan du si. Men jeg har ikke sånn veldig sans for at han valgte akkurat den løsningen. Altså, jeg vet ikke, jeg synes jeg ser akkurat det med sånne inngripen fra Gud. Det skjer jo flere ganger, det jo ikke bare ørnene. Det er jo flere ting som, hvor det står sånn at hvis det en tilfellighet, står det faktisk i teksten. Mm. Ting som skjer som blir liksom hintet til at dette her kommer fra et sted. Det er selvfølgelig da opp til karakterene å gripe mulighetene og slikt, men ja, så det jo ikke den eneste gangen slikt skjer, men ørnene jo noe av det mest åpenbare da. Jeg bedre med å holde kommentaren kort. Det et uttrykk for forsynet da, som Anette sier. Hvis du skal komme til Asmo. Ja, jeg må bare si, jeg helt enig i dette her med ørnene, men Tolkien begynte å skrive på Ringenes Herre i 37-38, og den ble publisert i 54-55, og når man leser Christopher Tolkien sin lange arkeologiske gjennomgang av farens arbeid med teksten gjennom mange, mange, mange år, så det helt opplagt at det å bygge en troverdig fortelling, det var en smertefull, langvarig prosess. Så jeg skal tilgi et par ørner. Fantastisk. Jeg ber Jens Ølberg om å komme opp, og Erik Sundån Kleppan om å gjøre seg klar. Jens medlem, og så videre, og så videre. En av de tingene som jeg veldig elsker med kan jeg si, Ringens Herre-universet, er på en måte det at det eksisterer noen ting som ikke helt kan forklares. En av disse er jo da Tom Bombadil. Det finnes jo denne maktstrukturen der på en måte jo mer mektig man er, jo mer blir man fristet av ringen. Og likevel så viser jeg i bøkene at Tom Bombadil, hva skal man si, ikke bryr seg i det hele tatt. Og så på en måte går man litt videre og tenker man, hva er det, på hvilken maktstruktur eksisterer Tom? Gjennom personifiseringen av Eru, er han på en måte Maier, eller på en måte den slags type ting. Spørsmålet ditt da er, hva er Tom Bombadil? Hva er han innenfor universet? Jeg føler at det er spørsmålet som går til deg, Nils Ivar. Ja, dette her har vært diskutert siden dag 1. Jeg tror at veldig mange lesere vil ha ting alt til å passe inn i et system. Det får man ikke til med Tom Bombadil. Selv om altså man kan forsøke, og veldig mange kløktige folk har forsøkt forsøk. Jeg tror jeg her vil lene meg til forfatteren selv, som sa at dette her forblir en gåte. Altså det er ikke meningen at man skal klare å plassere Tom inn. Altså, det noen her som kjenner til The Prancing Pony podcast? Det var ikke så mange. Det noen amerikanske folk som lager en veldig populær podcast. De prøvde å slutte seg fram til at Tom Bombadil var en tiloversbleven rest av liksom, fra verdens skapelse. Men altså, det var nok ikke det Tolkien hadde ment. Nei, for egentlig rett og slett konkludere med at det er et mysterie. Og det er kanskje en av de som gjør det spennende opplevelser inn i boken også, at man ikke helt får svar på alt. Ja. Det er lett å skjønne at han ble droppet fra filmene, som på en måte lå i spørsmålet her også, fordi at den figuren, i hvert fall i noe så fortettet som en filmatisering, så tror jeg man opplevde at, oi, hva skjedde med kraften i den ringen nå, hvis Tom bare sto der og lo, ikke sant? Så jeg skjønner hvorfor de droppet den. Da går vi videre til neste spørsmål av Erik Sundån Kleppan, og så kan Håkon Eide gjøre seg klar. Ærede storsal, jeg heter Erik, jeg medlem, og dette første gang jeg står på talestolen. Jeg har alltid vært en fan av Ringens Herre, og fra allerede når jeg var 10 år så leser jeg ferdig trilogien. Jeg var sykt begeistret, så leser jeg Hobbiten, Silmarillion, og... Det meste kunne jeg finne, og det var
veldig kjekt. Jeg leser det mest på norsk. Og når man ser på liksom hvordan filmen har blitt så sinnssykt populær I dag, så det jo på grunn av at bøkene har blitt populære over hele verden. Ikke bare den engelske versjonen, men også alle, på alle språk. Så som en oversetter, hvordan klarer man samtidig som man bevarer budskap til tolken og får fram gnisten og det fantastiske ringenes herrefølelsen I de forskjellige språkene. Hvordan klarer man å bevare det når du oversetter? Takk for meg. Det jo fort et spørsmål som går til oversetteren. Hvor mange timer hadde vi her? Så? Nei, det det da. Ja, ok, dette var et veldig et spørsmål jeg gjerne skulle snakket lenge om, men nå har vi snakket lenge her I kveld. Hvordan bevarer man gnisten? Altså, jeg skal prøve å koke ned til to ting da. Det ene en oversetter bør gjøre aller først hvis man skal oversette Tolkien, det før man begynner på å oversette så mye som et ord, les alt mannen skrev. For det dette her store treet, ting henger sammen, det organisk, altså man kan komme fryktelig galt ut hvis man tror at man kan oversette Hobbiten liksom sånn uten å vite om noe annet. Det det ene. Det har ikke noe med gnister. Det med gnister har kanskje Tolkien ville I utgangspunktet skape en slags skapelsesberetning for England, altså en slags engelsk nasjonalmytologi, som ville at dette skulle gi gjenklang hos engelskmenn, og de skulle kjenne seg igjen, og de skulle på en måte kunne identifisere seg. Oversetteren blir nødt til å velge veldig tidlig, vil man at dette her skal gi norsk gjenklang for nordmenn, svensk gjenklang for svensker, kanadisk gjenklang for kanadiere, altså dere skjønner, altså skal eller skal man, altså hvordan skal man håndtere det? Jeg tror at den eneste måten å gi virkelig gnist, det å forsøke å skjønne hva slags prosjekt det man har med å gjøre, og ha dyp respekt for det. Hvis man tar oversetter Tolkien som et vanlig oversetteroppdrag, altså dette tjener jeg så mye på, jeg betaler husleie neste uke, da får man ikke noe gnist. Man må kanskje brenne litt for forfatteren da. Supert. Da tar vi I kveld siste spørsmål fra Håkon Eide. Hallo, jeg heter Håkon, og jeg medlem, og nå skal jeg også ta den korte skrytelista. Jeg har lest Ringenes Herre, jeg har lest Hobbiten, og jeg har lest cirka 10-15 sider av Silmarillion. Takk. Det tror jeg ikke har noe med din oversettelse å gjøre, Nils Ivar, og jeg har planer om å fullføre en eller annen gang, men mitt spørsmål går på utover de bøkene, så det også et stort forfatterskap, og mye har blitt fullført av Christopher Tolkien. Så mitt spørsmål hvor vil dere startet hvis man skal lese noe videre enn disse bøkene? Hva anbefaler dere? Takk. Okay. Yes, vi kan jo... Siden det siste spørsmål, så kan vi ta en liten rolig... Dere andre har noen tanke på det. Jeg har jo hørt rykter om at du leser på noen bøker om dagen. Jeg har veldig lyst til å svare på det, på grunn av at jeg synes man skal starte med det som mannen faktisk ga ut før han døde. Og så selv, det ikke veldig mye å ha med Midgard å gjøre, men man bør lese det der mindre verkene hans, altså Smith og Bitten Major, Farmer Giles of Ham, Tree and Leaf, den type ting, som man faktisk stod innenfor, og som belyser Midgardsbøkene. Ellers, neste, når du har lest Silmarillion og Ringens Herre og Hobbiten, det ufullendte fortellinger som den neste liksom, I rekka. Helt klart. Kan jeg legge inn et tips når det gjelder Silmarillion? Du trenger ikke lese fortellingene I rekkefølge. Du ikke nødt til å lese den bibliske skapelsesfortellingen, annet kanskje enn å zoome igjennom første gangen. Og så kan du gå til de store fortellingene som kommer senere, som faktisk flere av dem ganske selv... Å bli self-contained på norsk. Selv... Nei. Self-contained? Ja, altså de står på egne ben. Ok, ja, de står på egne ben. De står på egne ben, og du kan lese dem en etter en, og så kan du heller gå tilbake. For da kan det enda gi litt mer mening. Mm. Så tipset jeg alltid gir når det gjelder Silmarillion. Ja. Altså, jeg skjønner godt at folk blir skremt av starten på Silmarillion. Det et veldig høyt svev. Jeg slutter meg til alt det her, men jeg tror jeg vil gjenta det med ufullente fortellinger I din oversettelse. Og den kan også... Den kan også behandles som Silmarillion. Du trenger ikke å starte på starten og bla deg fram til slutten. Du kan hoppe rundt omkring etter det du synes ser interessant ut, og det kan være veldig givende.
Jeg skal snike inn over trendertiden helt på slutten her, men det siste, prøve å holde det lite spørsmål. Og det jo, som vi snakket om i dag, så Ringenes Herre-filmene, de ikke bare gått likt, men altså kritikerrost, har fått første VG 4 Oscar, den andre 2 og den tredje 11 Oscar. Og Peter Jackson fikk jo mye ros for sitt arbeid. Samtidig så gikk det ikke like bra med Hobbiten-filmene. Og en av historiene jeg har hørt, som jeg ikke vet helt hvor reell jo det at blant annet Christopher Lee, som spilte Saruman, var en veldig, veldig Tolkien-fan, og gikk rundt på setet og passet på at folk gjorde det riktig. At hvis folk var litt feil, eller det ikke helt stemte etter boken, så ble det rettet på. Men mitt spørsmål hva det dere tror viktig for at seriene som nå kommer skal bli god, hvis dere har i det hele tatt noe tro på serien? Kan jeg bare si hva jeg håper? Ja, det perfekt. Jeg hadde håpet at Hobbiten-filmene hadde løsdrevet seg litt mer fra Ringenes Herre-filmene, rent sånn stilmessig. Derfor så var jeg lei meg når Guillermo del Toro falt fra det prosjektet. Jeg skulle ønske meg en annen regissør enn Peter Jackson på de filmene. Så det å banne i kirka, egentlig. Men, så det det jeg ønsker meg av tv-serien til Prime, altså. At altså, jeg håper man får andre innfallsvinkler til det, og at man ikke alt for opptatt av å ligge i tråd med Peter Jackson og The Lord of the Rings-trilogien. Mm. Hvem er det, Anette? Det du sier der er morsomt. Det jo The Tolkien Society i England. Det liksom moderforeningen til alle disse Tolkien-foreningene. De begynte jo mens Tolkien var i livet og sånn. De hadde et arrangement nylig, og de snakket om akkurat det her, hva håper de kommer. Det var en som snakket om Numenor, det her riket til menneskene. Kan vi få steampunk Numenor? Og jeg tenkte, åh, det hadde vært så kult! Jeg tror ikke vi får det. Men som du sier, altså, hvis de klarer å lage noe som gir en ny innfangsvinkel, som kanskje har litt ny estetikk, og man klarer å fortsatt gjøre det tolken, hvis man klarer å gjøre den tryllekunsten der sånn, da tror jeg det blir fantastisk. Hvis de derimot prøver å gå for mye Peter Jackson, og samtidig kanskje finne på historier som mer sånn der vi skal prøve å lage den nye Game of Thrones, da jeg skeptisk. Men jeg er sånn, hva de sa, cautiously optimistic. Ja, mer optimistisk enn cautious. Ja. Da får du siste ord her i kvelden, hvis Ivar. Ok. Ja, nei, men jeg enig med begge de to foregående talere, og så synes jeg, når det gjelder Hobbit-filmene, altså, hvis man hadde respektert at dette faktisk en barnebok, det ikke en actionbok som skrevet for 20-åringer, som gjerne vil ha litt sex og vold og sånn, altså, så hadde man kommet mye bedre fra det. Men altså, jeg helt enig i det som begge, både Christer og Annette, har sagt, og så for å gjenta meg selv, da, det liksom respekt for hva slags type prosjekt dette hvis man har den respekten, så kan man komme. Der kan man komme unna med det. Med det takker vi av fra sofapraten her og setter tilbake igjen til Fredrik. Tusen takk til alle sammen fra sofapraten, og vi skal videre til punkt 12, og vi nærmer oss etter hvert slutten av dette møtet. Men før det så skal vi selvsagt, slik som på alle festligheter og festmøter spesielt, synge allsang med Nu klinger, studentenes egen sang. Så hvis alle kan få reise seg, så skal Gustav Tolstrup Kristiansen fra Stridens komme opp og være forsanger.
Tusen takk til hele salen, og særlig til Strindens Promenadeorkester og Gustav, a.k.a. Joker, det vel? Ja, så feil kan man ta. Vi går videre i hvert fall til punkt 13, som eventuelt. Det her noen ytringer? Så kan man komme opp heit da. Hallo, jeg heter Daria og jeg medlem. Og etter dette møtet så vil jeg veldig gjerne få invitere alle sammen på semestrets første politiske nachspiel. Politisk nachspiel en tradisjon der samfunnsstyret og samfunnets debattkomité inviterer på en videreføring av temaet på samfunnsmøtet i et annet lokale her på huset. Så etterpå så skal vi ha det veldig politiske arrangementet quiz. På selskapssiden, så om noen kunne tenke seg å være med på det, så det bare å trekke dit når møtet ferdig. Takk. Ærede Storsal, mitt navn Ludvig, og jeg medlem. Jeg heldigvis, kan man si, også medlem av Studentersjefenes symfoniorkester. Da var jeg heldig nok til å få vite om at dette møtet skulle skje sånn i cirka september-området. Alle andre derimot, som sjekker samfunnet NO skråstrekk arrangement, fikk vite om dette møtet for cirka 10 dager siden. Se meg rundt her, det ikke fullt i salen. Hadde det vært mulig å få annonsert samfunnsmøtene på samfunnet NO arrangement litt tidligere, det har hengt plakater i 2-3 uker lenger, så det ikke sånn at det har vært hemmelig heller. Det gikk før. Hallo, hei. Det jeg som legger ut arrangementet på samfunnet.no. Jeg helt enig at det kan hende at man kan prøve å legge ut litt tidligere, men det handler med grafikk og anmodning og sånn. Men det jo det møtet her vi har hatt mest deltakere på. Kanskje det funket likevel. Jeg vet ikke. Men jeg tar det til etterretning. Ja, hei, ærede Sorsal, Simen, Merim, sånne ting. Jeg tror, nå kan det jo hende at det skjer noe om 11 dager, men jeg tror dette sånn siste helga det skjer ting dette semesteret. Og da føler jeg at det på tide å se videre inn i neste semester. Og jeg vet ikke helt hvem jeg skal sende e-post til, så jeg foreslår det her, at vi burde ha temafest, innflytningsfest, sånn at alle de som flytta mens det var pandemi og man ikke kunne ha fest hjemme, kan ha liksom innflytningsforsk, og så kan vi ha kjempefest her, alle sammen! Så, takk for det! Det flere gode ideer i salen? Vi må gå litt sånn tenketank på møtene, tror jeg, og så kommer det mye bra ut av det. Kjempebra. Vi har fått litt kritikk av møtet allerede kastet over her. Jeg beklager feil innleder. Det andre ting som dere har på hjertet, så kan dere gå opp nå. Kritikk av møtet. Ja, god dag. Jeg heter Karl Jørgen. Siden temaet i dag var Ringenes herre, så hadde jeg kanskje forventet kanskje døvspråktolken skulle vært der. Hvis det ikke flere ytringer nå, så ja, det noen som løper. Da venter jeg litt. Kritikk kan være positivt. Vi skal slag for evaluering av møtet. Ærede sosial, mitt navn Eirik. Jeg har to ting. Det første går til videokomiteen, fordi jeg satt hjemme og ladet opp til møtet her i dag, og da kunne jeg se at YouTube hadde lagt ut innmellom alle klippene fra Ringenes herre og Hobbiten og så videre, andre ting som man ser på på YouTube, så lå det ute onsdagsdebatt Ringenes herre i dag, som skulle starte klokken 6. Og jeg lurer litt på hva debatten om Ringenes herre. Er det bra, dårlig? Vet ikke. Følger debatten i hvert fall manglet, så jeg vet ikke om kritikken går til styret eller videokomiteen, men det en kritikk. Så det en ting som jeg føler sånn,
føler jeg kunne dratt ut det lange og det brede, men før I tiden så var det saltsenger på bordene. Takk for meg. God dag, mitt navn Inge, og jeg medlem. Jeg vil bare komme med en veldig krass kritikk. Det alt for mange flotte kostymer her I dag. Så jeg hadde egentlig kommet hit I forventning om at flere personer skulle være mindre bra kledd. Ta det til etterretning. Takk. Ja, jeg har tatt med videre alt sammen. Det kan forklare hvorfor det var litt sånn ekstra på eventuelt og debatten og på slutten. Altså, det mange som kom hit for, rett og slett for onsdagsdebatten. Det kan jo være. Uansett, før vi hever møtet, så vil jeg si tusen takk til Nils Ivar Agøy, Anette Lauenborg og Christer Bakke Andresen. Jeg vil si tusen takk til Studentsamfunnets symfoniorkester. Ja, hallo. Til markedsføringsgjengen, og da særlig deres videokomité. Tusen takk til Strindens, og da særlig Sindre. Beklager det. Til videokomiteen, Reshi, Café og Serveringsgjengen, Fotgjengen og Rådet. Og så før vi runder helt av, så vil jeg gjerne gi en ekstra takk til Forsterkekomiteen og deres kull 18 spesielt. Som fra og med I dag ferdig med bindingstiden sin og trer inn I rekker av edle panger. Og jeg lurer på hvis vi har noen I salen, om de kan komme opp på scenen. De skal ha en kjøring nå klokken 23.59 på Knaus, der de tar med seg storsalsriggen inn på intimscenen på Knaus. Så sjekk ut det, det tror jeg blir dritgøy. Men for nå så vil jeg bare si tusen, tusen takk for deres innsats. Og så får dere denne her til å henge opp på det lokale dere føler mest identitet til på huset, hvor noe enn det skulle måtte være. Som altså fra storsalsduken da den ramlet ned under deres tid I korona. Mens de finner veien ned igjen, så tenker jeg vi ser at møtet hevet. Takk.